Velkommen til denne lille filmen om studentresponssystemer. Jeg har vært så heldig å få med meg Helge Strømsø, professor i pedagogikk og prodekan for forskning for Institutt for pedagogikk på UiO. Velkommen, Helge. Takk skal du ha. Grunnen til at vi har med deg, det at du har skrevet en artikkel som heter «Klikker i forelesningen, bidrar det til læring, eller er det bare morsomt?» Og bare for å avklare litt begreper helt til å begynne med. Du bruker det populære, folkelige navnet klikkere, som er synonymt med Audience Response System, som er synonymt med Electronic Voting Systems, og Student Response Systems, eller studentresponssystemer, som det ordet som vi bruker i vår modul på Høgskolen i Østfold. Aller først, Helge, hva egentlig studentresponssystemer? Studentresponssystemer, det en måte å organisere spørsmål-svar-sekvenser på. Og det brukes stort sett i litt større forsamlinger, for ellers så kan man jo bare gjøre dette muntlig. Når vi sitter her for eksempel, så stiller du spørsmål og jeg svarer, men i en forelesningssal med 100-200 studenter, så er det vanskeligere å gjennomføre det på den måten der. Og da bruker man, eller kan man bruke, studentresponssystemer. Tidligere så pleide jo man gjerne å bruke håndsopprekning for å få studentene til å respondere, om de syns var enige eller uenige i en påstand, for eksempel. I noen tilfeller så har de brukt fargekort, der de må løfte opp kortet for å vise om de med fargekode, om de enige, litt enige, uenige og så videre. Det som vi vanligvis tenker på nå med studentresponssystemer, det digitale systemer. Du har delvis svart på neste spørsmålet mitt om dette et nytt fenomen. Slik jeg skjønner deg, så det er ikke funnet opp de tre siste årene. Nei, det kan nok være det er funnet opp noen nye utgaver av det i løpet av de tre siste årene. Men også bruk av digitale systemer er noe som går langt tilbake. Der en har brukt for eksempel sånne mentometer-knapper. For de av oss som litt gamle husker når det var radioprogrammet 10 i skuddet. Og jeg vet du har vært og hørt på det. Jeg har satt hos Vidar Lønne Andersen og trykket på det, og det synes jeg var veldig stas den gangen. Ja, og da brukte man mentometer-knapper for å gi poeng til poplåter så de kunne komme inn på listen. Så det akkurat bruken av den type redskaper ikke noe spesielt nytt. Det som vel nytt for oss, det at i løpet av de siste 10-15 årene så har dette i større grad kommet inn i undervisningssektoren, kanskje spesielt i høyere utdanning. Og det er blitt mer sofistikert, og i dag så kan jeg bruke mobiltelefonen eller andre digitale dingser til å gi respons. Fordi at hvilken teknologi, det er ofte spørsmålet i skolen, hvor mye koster dette her? Er dette her nå en relativt gratis teknologi, eller koster det masse penger å komme i gang med å bruke elektroniske studentresponssystemer? Nei, det trenger ikke koste mye penger. Kahoot for eksempel kan man bruke gratis, som et ganske kjent system, men det finnes en rekke andre systemer. Noen der må skolen i så fall kjøpe en lisens for å kunne bruke det. Og stort sett så er inngangsprisen ganske lav for å kunne bruke sånn som dette. Og som du var inne på nå, så sånne spesielle dingser som man måtte ha tidligere å trykke på, som var laget av en produsent, det nesten borte og erstattet med smarttelefoner. Det stemmer. En finner nok de der dingsene rundt omkring, kanskje spesielt innenfor høyere utdanning, så har de sånne sett med disse dingsene, som de bærer rundt fra forelesningssal til forelesningssal, men det er nok mer og mer på vei ut nå. Og så det viktigste spørsmålet kanskje i hele dette intervjuet her da.
Det jo studentene mine, de elsker når jeg bruker studentresponssystemer. Jeg får nesten på pokeren av studentene hvis jeg plutselig ikke har den dag når de er vane med det. Men det store spørsmålet da, det fremmer dette her læring når vi tar det i bruk i undervisningen? Ja, det, for det første så det helt riktig det som du sier, at det ser ut av studenter liker dette veldig godt. Og mye av den forskningen som ble gjort for en 10 års tid siden eller noe sånt, det, og til dels senere også, det viste først og fremst at dette er noe studentene liker. Noe mindre har det vært forsket på, lærer de noe mer av det, og der er svaret som så mye annet, det kommer an på. Og det kommer an på hvordan man bruker det. Det kommer an på hvorfor man bruker det, hvilke type spørsmål man stiller, hvilke type aktiviteter som er knyttet opp til bruken av responssystemene, og så videre. Så en må tenke igjennom hvordan en ønsker å bruke det, for at studentene skal få læringsutbytte av det. I de fleste studentresponssystemer så er det jo sånn at læreren stiller spørsmål, og eleven svarer. Hva vet vi om hvor viktig spørsmål er for elevens læring? Ja, spørsmålet er jo viktig, for spørsmålet er jo det som får studentene til å forhåpentligvis tenke gjennom hva de skal svare. Men det er klart, stiller du ganske enkle spørsmål, så trenger de ikke tenke så veldig mye. Da kan de svare mer spontant. At tror jeg, at det liker jeg, og så videre. Så utforming av spørsmålene er ganske viktig. Og nå er det sånn at når man bruker studentresponssystemer, så bør man bruke en eller annen form for multiple choice. Spørsmål, det vil si flervalgsspørsmål, der studenten må velge ett av flere alternativer, svaralternativer, som de stemmer på. Og da er det viktig å tenke gjennom både spørsmålene man stiller og utforming av svaralternativene. Så det kan være litt arbeid knyttet til akkurat den der prosessen med å lage spørsmål og svaralternativer, hvis studentene skal ha skikkelig utbytte av dette. Det som jeg rett ut av boksen tenker i forhold til studentresponssystemer, det er jo at man får svar relativt raskt. I forhold til at en prøve så kan det ta ganske lang tid før læreren retter den og gir den tilbake igjen. Hvor viktig er respons for læring? Respons, det er viktig. Eller responstid, kan vi si, er viktig. Jo nærmere responsen kommer til det svaret du har gitt, jo mer håp har vi om at effekten av responsen er god. Og en analogi til dette, det ser vi innenfor idrettsverden. Altså de som driver og trener på en fotballbane på å treffe vinkel, eller de som kjører ned bakker i 100 km i timen på ski, så får de umiddelbar respons på det de har gjort. Og i treningssammenhenger så tråkker de opp bakken igjen eller tar heisen opp som regel, og så kjører de ned en gang til og prøver å gjøre det bedre. På fotballbanen så er det likeledes. De plukker opp ball og de prøver å skyte på ny i henhold til den responsen de har fått. Og til del så er det sånn innenfor en skolesammenheng også, at det, når du får løpende respons på dine refleksjoner, tanker, den kunnskapen du har, så øker sjansen for at du vil prøve å gjøre noe med det. Men hvis det går 2-3 uker eller noe sånt før du får respons på det, så øker sjansen for at man registrerer responsen. For eksempel hvis du har fått en karakter på det, så ser man på karakteren, og de kommentarene som er skrevet, de får gjerne mindre verdi da. Så responstiden, den er viktig.